Ja, jeg hadde bare lyst I den forbindelse som vi sa I sted at vi deler liksom, forteller noe fra våre egne liv og sånn. Så det har vi gjort. Det har vi gjort. Mm. Men så kom jeg bare på en historie til, og det var en historie som Tore fortalte om deg, Steinar, mm. for et par dager siden, som omhandler noe med boller å gjøre. Vi har snakket om at jeg ikke vil at den historien skal komme ut. Jeg vil ikke, det en veldig sånn personlig historie som handler om min oppvekst og hvordan jeg levde på den tiden, altså da jeg var sånn 12-13 år. Jeg vet ikke hvor For det første hvor interessant det og jeg synes også det veldig utleverende jeg enig at det utleverende Men jeg tror også at Den ganske interessant Og så føler jeg at lytterne har et slags krav på å få vite det Jeg har ikke det Jeg har ikke det, de betaler lisens Og så får du liksom ikke vite det fantastiske som om deg å vite Ja, men hva vil dere ha min godkjennelse? Eller skal vi gjøre det uansett? Nei, vi skal ikke bare ha introduksjon vi. Ja, slags intro Kan ikke du fortelle det, Tore? Jeg kan I hvert fall prøve, så kan du spe på I ny og ned Ja For noen år tilbake, det var vel på slutten av 80-tallet Så var Steinar med I speidergruppa Første Holmlia KFUM-speidere Der ble det arrangert en konkurranse årlig Men hva poenget med å fortelle dette? Nei, jeg skjønner at det kan virke poengløst for deg Men lytterne har krav på å få vite det De betaler 2000 kroner I året for å høre på dette programmet Det skal jeg love deg de ikke gjør Mange av de gjør det Noen av de gjør det I den konkurransen som ble arrangert årlig da I denne speidergruppa Så var det Unnskyld Jeg blir så gira sånn Det var altså en bollespisekonkurranse Ja Det var en årlig bollespisekonkurranse I Første Holmlia KFUM Og da Steinar ble gammel nok til å få lov å være med I bollespisekonkurransen Ja, så ble han med I den Så det var gjengs, alle var jo med på det Ja da det var ikke Jeg vil ikke være med på bollespisekonkurranse Det var alle var med på det Ta dette som mer som en hyllus Ja, ta det som en hyllus Det var vel det at når de hadde, du var med Første år du fikk være med Så vant du Steinar Soleklar seier Steinar Så vant du Steinar Soleklar seier Ja, jeg vant Ja, men skal jeg være flau for det? Jeg vant bollespisekonkurranse Nei, du skal ikke være flau Jeg ble bollekong I det året Du, ja År etter Steinar Så må jeg bare si at du spiste altså flest boller på 10 minutter Av alle speiderne Og da ble du bollekonge Ja, du var bollekonge det året Jeg var bollekonge, ja Så var det så mye snakk om denne bollekongen Og det var så flotte utsikter for at også kunne klare å bli bollekonge året etter Og da måtte moren vår ta med meg for å se på at du skulle være med I bollekonkurransen det året Klarte han å forsvare titlen sin? Absolutt, han ble bollekonge andre året på rad Fordi? Fordi han var så rolig Vi satt og så på, jeg og mutteren, mens alle speiderne ble samlet rundt et bord I midten. Mm. Så sa mutteren, se så rolig han Han haster ikke av gårde sånn som de andre, trøkker ikke seg boller. Ja, var, han tar altså, en av bollene. Hvis jeg kan ta akkurat det, så dreit de andre seg ut, fordi de bare kastet inn på bollene en gang. Men, jeg tok en og en bit, jeg skylte ned med sånn Fontana-cola, og tok, ikke sant? Så tok det jevnt inn, og da folk liksom hadde spist 3, 4, 5, 6 boller, så begynte de å bli kvalme, ikke sant? Men jeg, ja. Det året senere, så ble du bollekonge andre året på rad. Ja. Vi kom tilbake år etter vi For å se hvordan det gikk med Steinar og bollespisekonkurransen Og hvem var det som ble regjerende mester Det tredje året på rad Stakk av med en hat-trick innen bollespisekonkurransen Og det hadde aldri skjedd før Aldri tidligere skjedd Steinar Sagen Bollekongen Ja, men det var en viss prestisje Å være bollekong I første Holmlia KFUM Jeg kan ikke noe for det Jeg ser tilbake på nå Og jeg litt flau over det Men Det fremdeles prestisje Ja vel, så henger da den plaketten her fortsatt Det henger en plakett I ekte oksehud hvor Steinar engravert med flott gullpenn Bollekonge 1989, 90 og 91 Ja, men Steinar, we applaud you Det kjempebra Lytterne har krav på å få vite det Ja, hvis du føler at de har fått krav Ja, da har du fått å innfri det Neste gang skal vi grave opp noe om gammel dritt om dere også Skal jeg fortelle det på luta Jeg synes det bare sånn Jeg skjønner ikke gleden dere har med å fortelle Men det greit Gjør du ikke? Det kun en hyllest dette her Ja, det ikke en hyllest